For fossile brennstoff forbi. Jeg har sett videoen deres. Det var vel ikke egentlig ment som en spøk? Jeg tilbrakte sommeren I barndommen oppe på Elgseter. Og det jo helt fantastisk her. Jeg plantet et batteri på branntomta. Это ампулась ядом на дистанционном управлении. Jesper Berg is personally responsible for the murder of Anita Rigg. Går det an å knuse den trollfabrikken der? Jeg har snakket med et vitne som vet alt. Jeg mener at Høyesterett har et ansvar om å bli kvitt Jesper. Høyesterettslig riksrett? Ja. You are going to Norway to witness against Jesper Berg. Om et nytt vitne som har meldt seg til Høyesterett. Statsminister! Jesper! Statsminister! Alle bort fra sengen. Støtis. Pulssjekk. Jesper, kan du høre meg? Fortsett kompresjon. Jesper? Jesper? Hører du meg? Han våken. Hei, Jesper. Nå det godt å se deg. Husker du meg? Hvor lenge har jeg vært her? Ikke så lenge. Du fikk et anfall på TV-debatten I går. Hei. Hvordan føler du deg? Once you were on Seafolk and you sailed upon the sea. Across the roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I want to see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Burn to the bottom and behold the motherlode of black and cold. I likhet med nordmenn flest så ønsker ikke statsministeren å bruke tid på slike grunnløse påstander. Jesper hilser til alle nordmenn. Han gleder seg til å møte pressen ved valglokalet I morgen tidlig. Aslak, tror du velgerne fortsatt stiller seg bak Jesper Berg? Har de bestemt seg? Jeg tror ikke velgerne bestemmer seg før etter at de har hørt hva Jesper Berg selv har å si. Først og fremst om hvordan det går med han etter den ganske så oppsiktsvekkende kollapsen under partilederdebatten, men også hva han har å si til de alvorlige anklagene som rettet mot den. Hans egen statssekretær mer enn antyder jo at han har noe med attentatet på Anita Rigg å gjøre. Du ba oss om å angripe de russiske trollfabrikkene. Så vi hyret inn en rekke eksterne hackere via Njord. Fant de noe om meg da? Nei. Overraskende nok så de trollfabrikkene mest opptatt av sikkerhetshull I russiske datasystemer. Men nå vil hackerne ha honoraret vi lovet dem for å holde kjeft. Se. Der. Russisk domene, det vel helt vanlig. Ja, men ikke at en annen bruker logger seg på samme konto, bare I Moskva. Min tanke at disse kommuniserer via lagrede e-postutkast som aldri ble sendt. Kan du finne ut hva han kommuniserer om? Uten en krypteringsnøkkel så kan det bli veldig vanskelig. Hvor lang tid trenger du på å dekryptere det? En uke, minst. Se på nyhetene. Ser ut som vi kan vinne valget. Mot Jesper Berg.
De mener Berg har brukt ulovlige midler overfor politiske konkurrenter. Bente Norum sitt vitnemål tidligere i dag har etter det NRK vet vært utslagsgivende. Jesper Berg på noe sett måte involvert i attentatet mot Anita Rygg? Det er dette her jeg skal fortelle til Høyesterett. Det eneste jeg kan si nå, det er at jeg vet at Jesper Berg lyver. Ja, dersom Høyesterett setter på Jeg har funnet informasjon som du bør vite om. Sidrova betalte legeregningene til Spartak sin sønn. Hun fikk han til å lure deg til å innrømme at du tukla med bevisene på branntomta. Hvorfor skulle hun gjøre det? De filma det. Sikkert for å utnytte det hvis du vinner valget. Ikke bli sånn igjen, Hans Martin. Du lovte. De eneste som tar Bente Norums ord på alvor i Norge i dag, er vel Høyesterett. Bente Norum reiser tilbake til Moskva allerede i kveld. Hun har fått utstedt russisk pass av den russiske presidenten. Hun er... Hva var navnet på det russiske domenet du sa, som var linket opp til e-postene? Voivode Palace i Salga der. Finn ut når Bente Norum avreiser fra Oslo. Ja. Jeg kan ta en telefon til datteren min. Kan jeg bare... Bente Norum, bare se rett fram. Ikke snu deg. Hans Martin Djupvik, tidligere PST. Jeg vet at du er i dialog med ambassadør Sidrova. Dere kommuniserer via en mailkonto som tilhører Voivoda. Sidrova dikterer alt du sier i Høyesterett. Det vil få alvorlige konsekvenser for det hvis du samarbeider med henne om å manipulere det norske valget. Du tar feil. Tenk deg godt om. Du kan havne i fengsel for landssvik hvis du ikke gir meg krypteringsnøkkelen på all kommunikasjon dere har hatt. Aner ikke hvor du har dette fra, men du får bare arrestere meg. Tenk deg godt om. Do you hate me? I love you. Should have stayed in Norway. But you are here. That's exactly how Sobel wants you to think. Do you know if he's had any contact with Sidorova? Probably. I put her in touch with him. Same night you met. Why? Because he had her. Her lover is hostage in Moscow. Just like us now. He'll never leave us alone. You know that? Har du lest over punktene? Nei. Nei, jeg kommer til å improvisere. Var det
har du tenkt å snakke om? Jeg skal snakke om anklagen mot meg. Det er bra. Folk trenger å høre hvor opprørende det er. Altså det å bli beskyldt for noe du ikke har gjort. Så det du kan gjøre er å angripe Bente Norums motiver. Altså hun er fremdeles en krigsprofitør, og du frosset formuen hennes, så selvfølgelig vil hun hevne seg. Altså ikke bli trukket inn i noe polemikk om innholdet i påstandene, bare nekt for dem. Jeg har prøvd å nekte, det hjalp ikke det. Så nå skal jeg si sannheten. Hva er det du har tenkt å si? Jeg må vite hva du skal si. At jeg tok livet av Anita. Jeg skjønte jo at det kom til å skje. Dette er bare dårlig samvittighet. Kanskje det, ja. Men det var flere. Det var mange flere. Kan vi stoppe her? Du har ikke drept noen. Nå føler du deg litt uvel. Så vi kan droppe presseuttalelsen. Vi trenger ikke den. Vi må ha deg som stemmer. Det er det viktigste. Ok? Jeg tror jeg skal ta en tur på toalettet her, ja. Og så har du trener litt av kjøkkenet. Oskar Sommer, mottatt. Oskar 3 bevegelse. Абсолютно. Давайте до вечера-то. Давай. Wow. Bente, welcome back. Thank you. The High Court announced their recommendation to impeach Jesper Berg. Well done. Great. What's going on here? I invited some friends for dinner. So, the Vice Prime Minister just confirmed. Let's give them a wonderful night. Okay, let's do it. Yeah? Мистер Соболь, можно вас на минуту? Yeah. Yeah. Здесь будет вице-премьер. Сегодня вечером Да. нам понадобится время, чтобы организовать охрану здания. Надеюсь, вы можете это сделать. В соседней гостинице идет конференция. Почему вы тратите мое время на подробности? Я не знаю, как это решить. Просто решите и все. Хорошо. Я позвоню директору гостиницы и потребую, чтобы они... Но мы должны предложить возместить расходы. Хорошо. И доложите через час, да? Будет сделано. Хорошо. Где мой телефон? Я его не видела. Только что здесь был мой телефон.
Слушайте, где мой телефон? It's this one, isn't it? Вы что, спите или слепые? Vi har ganske snart en rykende fersk valgdagsmåling, og den kommer til å gi oss svaret på hvem som skal styre landet fremover. Og nå, ja, det er bare 33 sekunder igjen til valglokalene stenger, og det er først da vi kan publisere denne målingen. Og nå, Anne, det er 26 sekunder igjen. Ja, nå har de fleste av oss gjort plikten vår. Vi har i enerom og usett, som det heter i loven, brettet stemmeseddelen og deltatt i demokratiet. Tom, det nekter oss å kopiere. Ok, la meg se på det. Nå kommer tallene, nå kommer TV 2s prognose. Blir det Jesper Berg eller blir det Petter Bjørnstad som skal styre Norge de neste 4 årene? Den av kandidatene som først spaserer inn i studio, den har flertallet bak seg i Stortinget. Og det er 2, og det er 1 sekund igjen, og det er Petter Bjørnstad som kommer inn i studio. Mamma vant. Jeg ser vi har trigget en kopialarm. Congratulations, Hilda! Congratulations! You can't even imagine how much it means to us. To all of us. No, it is for me and Irene. Our baby will be safe. What do you mean? Oh, she means that Love Without Limits has a lot of support in the Unified Party. Of course. Shit! Vi er oppdaget. Du må komme deg ut. Parti som vinner allerede nå i kveld. Andrea, gå og pakk kofferten din. Klær er de viktigste tingene du trenger. Vi skal ut og reise. Выпьем за победу! Так, наливайте. Наливайте. Спасибо. Кстати, миссис Норм сыграла очень важную роль на этих... Да, я слышал. Russia is grateful for your contribution. Well, call it patriotism. You know, I'm a Russian citizen. Yeah. I still have my Russian passport. Выпьем за Russian passport. За русский паспорт, господа. Я обещал ей щедрое вознаграждение. Да. Да, 40% ресторана. А вот коммерсант, она так себе. Вы думаете? I'll give you 49%. Okay, are you ready to sign the deal? No. Yeah. While I'm drunk? Because that's the best deals, yeah. Okay. I can't reinvent his specially important napkins. So I'll be back. Sobol is proud of you. Давайте, господа, не унывайте, давайте. You know, I'm sorry, Mr. Vice Prime Minister, but Sobel is a snake. You can't trust him. Strong words, Mrs. Norman. I'm really concerned, Mr. Vice Prime Minister. Sobel sold your government's entire correspondence with Irina Sidorova to the former head of Norwegian intelligence. Hans Martin Djupvik has received encrypted files from Sobel's phone. How do you know that? Because Djupvik approached me to confirm its validity. Check his finances. He's received millions in secret payments over the last few months from Norwegian corporations. He's a double-crosser. And? And? Ikke
Богданович, Соболь. Сталин говорит Горького. Товарищ Горький, вот вы написали роман под названием «Мат». Почему бы вам не написать роман под названием «Отец»? На что Горький говорит, ну я попробую, товарищ Сталин. Сталин говорит, попробуйте. Попытка, не пытка. За попытку. На здоровье. Попробуйте. Можно вас на пару слов? Конечно, господин министр. Попробуйте. Все хорошо. Sidorova har opptaket av det og Spartak. Du kan få høre det selv. Og har kompromat på Petter også. Russland kommer til å utpresse dere. De manipulerer politikere over hele Europa. Hans Martin, la oss gå hjem. Nei, livet vårt er i fare. Du må få Andrea i sikkerhet. Bilen står parkert i Langes gate. Der er Andrea også. Er hun her? Ja. Jeg kommer etter dere. Congratulations on your wife's victory. Who knows how far she can go? I'm going to get some champagne. Would you like some? Yes, please. She keeps surprising us. Can I talk to you in private? Hei. Vær så snill, Hilde. Bare stol på meg denne her ene gangen. I hanskerommet ligger passene og en SSD-disk som du må ta vare på. Ikke vis den til noen før vi treffes igjen. Jeg har lagt en adresse og reiserute til slektningene dine i Washington. Bare pass på at du ikke kan spores, for russerne kommer til å gjøre alt de kan for å finne dere. Vi ses hos Faben i Washington. Ta vare på det og Andrea imens. Мы не можем ее найти. Возможно, она покинула здание. Куда пойдем? Следуйте за мной. Он мертв. Похоже, что с сердцем. Что делать? Позвони в больницу, сообщи об этом.
Her i Norge så er vi jo så heldige at vi lever i et velfungerende demokrati der vi foretar regjeringsskiftene på en ordentlig måte. Og et strålende... Jesper Berg, som fortsatt er landets konstituerte statsminister, har vært savnet i over en uke. Politiet jobber med flere ulike teorier, men etter det NRK erfarer, så kan vi ikke utelukke at han har blitt utsatt for noe kriminelt. Ja, å lede et land, det er ikke så enkelt. Det kreves fortsatt, og det krever utholdenhet, og det vet jeg at du som nordlending har i massevis. Så gratulerer med dagen og lykke til. Dette er en stor dag for meg, og ikke minst for de som stemte på oss. Jeg lover at jeg skal gjøre mitt aller ytterste for å vise meg denne tilliten verdig. Hva gjør du, Jesper? Tenker. Har vi tid til det, da? Det er ikke så enkelt. Ja, jeg har blitt en mann som bare sier ting jeg ikke tror på selv. Det er ikke egentlig så viktig hva du tror på lenger. Klimaendringene kommer ikke til å vente mens du tar ut din lille livskrise. Kom du helt hit bare for å fortelle meg det? Ja. Поздравляю с победой на выборах. Благодарю, госпожа Сидорова. Ваш вклад был весьма значителен. Москва это высоко ценит. Прошу. Вам бы хотелось вернуть себе место посла? Я очень полюбила Норвегию, но я предпочитаю пост Вильнюску. Замолвите за меня слово? С удовольствием. И еще мне нужен кто-то, кто извлечет ампулу из Любы. Я позабочусь о том, чтобы доктор, который ее имплантировал, приехал сюда. Он большой специалист по таким процедурам. Спасибо. Но ампула не будет извлечена до того времени, пока вы не выследите Хильду Дюпвик и не заставите ее замолчать. Я уверен, что вы осознаете это, госпожа Сидорова. Да. Хорошо. Может быть, вы хотели бы поговорить с ее мужем? Вы что, с ума сошли? Зачем он нам нужен для переговоров? Нам приказали заставить его говорить. Медсестру позовите быстро.
I am really, really sorry, Hans Martin. Please don't be scared. I'm not scared. You're always scared. That's why you can see things before other people can. What do you want with me, Miss Sidorova? We want you to contact Hilda so she can give us the information. And the Russians will let me leave the country if I do? Yes. Hans Martin, we saved a lot of people's lives in the past. Only you can prevent this international conflict. You must have agreed to have another way of communicating. Sorry, I can't help you. Покажите все приложения и соцсети, которым чаще всего пользовался. Угу. Теперь его жены? Угу. Вот, отправь несколько сообщений. Have you traveled all the way from Norway? Yes. My husband, he's already here for work in Washington. Hans Martin Djupvik. Mm-hmm. He hasn't called? No. What is your name again? Hildo. Abai Halima ab Asmaraya nera. Iti sidrabet hanti mshet abun nera. Haftu nera ta Zainab tibhal. Yes, that's my grandmother. Yeah. Oh my Hi. God. Hi. Salam. Taras. Samira, come here. Meet our relatives from Norway. Nice to meet you. Что он тут делает? Доктор Кедров. Он приехал, чтобы извлечь свою ампулу. Здравствуй. Как себя чувствуешь? Доктор Кедров, спасибо, что вы приехали. Не за что. Пожалуйста, садитесь. Все, что я могу сейчас сделать, это дать Любе что-нибудь, чтобы облегчить ее родовые схватки. И я надеюсь, что приостановить роды. Нет, вы должны нам помочь, вы должны извлечь ампулу сейчас. Простите, но я сделал все, что мог. Люба должна остаться тут, в клинике. Алло? Жена Ханса Мартина ответила на ваше сообщение. Через приложение Offside. Им пользуются родители детей, с которыми дочь играет в одной футбольной команде. Она думает, что это сообщение отправил Ханс Мартин. Попросите ему позвонить ее и пусть соединят со мной. Hans Martin? Hilda, I'm very glad you called. This is Irina. Where is Hans Martin? Listen to me carefully. Hans Martin is being held prisoner. Why? What legal basis do you have? Irina, I know everything about you. I know how Russia is planning to interfere in European elections. I can set him free if you give us the information. No. I want to see him first. I want to see that he's all right. All right. I will set up Skype. Call me in 30 minutes.
Я не хочу, чтобы ты уходила. Я хочу рожать в нормальной больнице. Люба, все будет хорошо. Поверь мне, это лучший шанс. Поверь. Давай. Hilde звонит. Держите линию 1,5 минуты. Her is Hilde. Hilde? Hva har du gjort med deg? Hans Martin, går det bra med deg? Men nå må du logge av, Hilde. Nå med en gang. She wants to negotiate. Do you see what's at stake, Hans? Hør på meg, Hilde. Du må gå til politiet med informasjon. Nei, ikke før du er i sikkerhet. Washington. Glem det, Hilde. Du må ikke tro du kan redde meg. Det er nettopp det de forsøker å utnytte. Nei, men de har sagt de skal slippe deg løs. Hvis du gir dem informasjon, så kommer de til å drepe dere begge to. De lar ingen vitner være i live. Nei, det vil ikke Irina tillatt. Jo. Eneste grunnen til at de fortsatt holder meg i live, er for å finne det. De sporer det. De vet hvor det er. De prøver å finne det. Nei, Hans Martin, ikke skyt! Hans Martin, ikke skyt! Nei! Jeg ser dere begge to. For alltid. Hallo? Hans Martin, hallo? Andrea, vi må gå nå! Samira, does your mother have a car? Yeah. Is it here? Yeah. Please, can you go and bring me the keys now? And come down! What car is it? What car? Go down! Вы куда? Вы никуда не уйдете, пока не удалите ампулу. Я вам больше не нужен. Природа позаботилась сама. Поздравляю, мальчик. А где Люба? Моя девушка? Люба в реанимации. Ампула лопнула. You do know what this means. What does this mean, Mrs. Dupik? These are European politicians being blackmailed by the Russian government. Are they blackmailing you Yes, too? they've tried. So this information pertaining to you is correct? Yes, but that's not the point. Russia plans to expand their influence into Europe. You have to stop them or you will be next.
We appreciate your analysis, Mrs. Djupvik, and of course we will take this into consideration. But, I'm sorry, what does that mean? What are you going to do? I'm afraid I'm not at liberty to disclose that to you. I need to know that my husband didn't take his life in vain. I can assure you that I will take this to the highest level. You and your husband have shown great bravery, Mrs. Djupvik. Please excuse me. Wait! Vi trodde du var forsvunnet. Ivar Salvesen fortalte litt om når dere hacka russerne. Fortalte han at de som hjalp oss ikke har fått betalt enda, eller? Ja, ja. Men du fortalte også at når dere hacka Trollfabrikken, så fant dere sikkerhetshull i datasystemer rundt omkring i russisk infrastruktur. Hvilke institusjoner var det? Sykehus, TV-stasjoner. Hva med strømnettet? Ja, alt som kan brukes til å presse egne myndigheter i tilfelle de ikke får betalt. Det er en ganske inspirerende idé. Ikke sant? Det er en veldig inspirerende idé. Men du får ikke det her før du har betalt det vi skylder. Dere, vi har ikke tid til å bry oss om penger nå. Det er ikke viktig. Jeg synes dere skal høre på hva Jesper har å si. The Vice Prime Minister's car is here. You sure don't want me to go with you? To meet the president? No. Du er sikker på at ikke du skal være med, da? Sander mener at han kan kamuflere sendingen fra bilen. Poenget er jo at jeg skal bli tatt. Så vi får den oppmerksomheten. Hei. Hvordan går det med deg? Bra. Når kommer du hjem? Jeg kommer hjem kjempesnart. Vet du hva? Da har jeg kjøpt hele restauranten. Akkurat sånn som jeg lovet. Har du? Så kult. Wow! Ja, da må du dra. Må komme og besøke meg i fengselet, da. Tror du jeg er tjukk i huet, eller?
Nei. Jeg skjønner jo at ikke du skal i fengsel. Dette er bare første slaget, Marie. Nå må dere vinne krigen. The blackouts of Moscow will continue every day until the Russian government pay the Green Foundation what they owe this planet for decades of pollution. We urge all of you who wants to save the planet to attack other governments that pollute. Make them lose money. Attack the energy supply. Not just Moscow. Attack any big city. Don't wait for climate agreements to save the planet. Don't wait for democracy to save the planet. Don't wait for anybody. Only you can do it.